på baken først. Ja, men de kommer til å gjøre opp dette her på de siste, 300 meterne, tror jeg, og 200-300 meterne, fordi at om Kuczynski støter nå, så vil han ikke komme noe vei med det, annet enn at Edvald tar han igjen. Og det jo ingen bakker å gjøre det heller, altså hadde det vært en bakkespurt for eksempel, så hadde jeg kanskje vært mer nervøs, selv om Edvald såpass sterk han kunne tatt det også, men det bare det at vi vet ikke helt hva Kuczynski kapabel til å gjøre. Her åpner folkemengden seg, de har nå trosset vær og kommet seg ut for å se på finalen av denne 71. Utgaven av klassikeren Gent Wevelgem, hvor vi har Edvald Boasson Hagen, mann mot mann med Kuczynski, med 1 kilometer igjen. Ja. Ja, dette kan Edvald. Dette her, han vet hva han må gjøre. Og hvilken inngang til påskehøytiden det vil bli. Men nå begynner de å kikke på hverandre. Nå Edvald Boasson Hagen. Edvald, se å få plassert beina, men se å få plassert hendene dine nede I bukken I hvert fall. Ja, der har vi det. Der plasserte han hendene I bukken. Og nå kikker Kuczynski seg tilbake. Nå må dere ikke stoppe helt opp. Nei, de kan fort... Nå må dere ikke stoppe helt opp. Oi, oi, oi. Hvilken drømmesituasjon for Edvald Boasson Hagen. Og jeg tror Kuczynski ganske nervøs nå. Hvor mye is har du I magen, Edvald Boasson Hagen? Edvald kald, og han stresser Kuczynski, og Kuczynski kommer til å holde farten. Og de på oppløpet etter 5 timer, og så kliner Edvald Boasson Hagen til! Den blylang, den Edvald Boasson Hagen! Nå må du tråkke på! Kom igjen! Kom igjen, Kuczynski helt oppe på bakhjulet ditt! Du må kjøre på, Edvald! Du klarer vel dette! Kom igjen! Det vil være din kjempeseier, og hvilket gjennomrød! Ja da! Edvald Boasson Hagen vinner Gent Wevelgem! En maktdemonstrasjon! Så deilig! Så deilig! Det var jo utrolig kaldt. Han ikke fylt 22 år I gang, og har bare fullstendig kontroll på oppløpet. Edvald Boasson Hagen, gratulerer med dagen! Ja, det var fantastisk. Jeg synes det var en utrolig lang spurt han skulle kjøre der. Jeg tenkte det var jeg fikk litt sånn småpanikk. Nå det clear mot Goss og Heyman. Hadde vært hyggelig for Cervelo, vi må si det, I Thor Hushovds skadefravær. Så kommer Goss fra Saxobank, Clear gir opp. Det blir en kamp mellom Goss og Heyman. Og det Matthew med Goss etternavn som tar tredjeplassen I Gent Wevelgem. Men dette dagens helt. Fra Rusbygda, Edvald Boasson Hagen. Fantastisk moro. Fantastisk moro. Det var utrolig flott løp av Edvald, altså han satt pent ned sånn som han skulle, pent pyntelig, hadde flott deltakelse I bruddet av sine lagkammerater. Og så klinte han da til opp Kemmelberg, hentet en luka til Kuczynski, gjorde alt riktig, samarbeidet med Kuczynski gikk strålende, og så